Torsdag 26. juni skjedde det som ingen trodde kunne skje. Et enormt stein- og jordras løsnet i ca. 600 meters høyde i fjellet overfor gårdene Frydenlund og Skogli i Signaldalen. Som en seig grøt spredde omtrent en halv million kubikk jord og stein seg utover dyrkamarka, og stoppet ikke før 30 meter fra fjøset på Frydenlund. Heldigvis kom ingen menneske fysisk til skade. Fredag var takstmenn på plass. Nærmere 100 dekar jord og flere 100 meter gjære ble rasert. Nå har fjellet stabilisert seg, men skredekspert Øyvind Høydal fra NGI sier at man fremdeles risikerer at det kan gå ras på begge sider av det raset som har gått. Men her er det ikke snakk om så store masser. Raset som gikk i forrige uke karakteriserer Høydal som et enormt ras. Slike går det bare 2 til 4 på 100 år. Nå er det aktuelt, og så snart som mulig, å bygge 5 meter høye skredvoller foran gården, helt inntil tunet. Og man befaller også at man holder øye med bevegelser i fjellet, slik at man kan ta forholdsregler i tilfelle det begynner å røre på seg igjen. Det er jo brettet framfor hele tiden.